Hallo og velkommen til første vloggmarsj, i alle fall på denne kanalen. I dag tenkte jeg skulle snakke om hvordan spill jeg har lyst til å spille dette året. Fordi at, som dere vet, i fjor så spilte jeg veldig lite egentlig. Jeg spilte nok til å holde denne kanalen aktiv. Mest hildur-tester, sånn der 15-20 minutters test av et spill. Og så gjorde jeg ikke noe mer. Og nå, som jeg har vært litt bedre, så har jeg lyst til å faktisk spille noe, og kanskje faktisk fullføre noe. Og jeg har så mange spill liggende, at det er litt sånn her, å Gud, jeg har lyst til å prøve alt, men jeg vet liksom jeg må beherske meg litt, for å si det sånn. Jeg har laget meg en slags plan over hva jeg har tenkt å spille. Det meste blir vel enten streamet eller laget video til. Noe blir sikkert spilt alene, men sikkert ikke så veldig mye. Så jeg kan begynne med det jeg allerede har begynt å spille i år da. Vi har Rime, som er et spill jeg testet ut i før fjor. Herregud! Og det driver jeg å fullføre på stream. Jeg tror jeg har én stream igjen med det, så når denne videoen er ute, så kan det hende jeg har fullført det. Det er Pine, som jeg testet på Hildur-tester for ikke så lenge siden. Og det har jeg drevet og sakte, men sikkert fullført på min egen tid. Fordi at det er et spill som liksom, jeg synes det er koselig, så jeg kan spille litt. Og så går det greit å liksom bare, ok, nå trenger jeg ikke å spille mer i dag. Og så har jeg veldig lyst til å spille Sims 4, for det har jeg fått tak i. Og når jeg klarer å huske brukernavnet mitt på Origin, så blir jeg mest sannsynlig å lage en liten serie fra det. Det er i alle fall planen. Vi har også The Sims Medeltiden, tror jeg den, hva den heter på liksom vanlig språk, og ikke svensk. Sims Medieval. Ok, jeg må flippe dette bildet, men ja. Det er ganske gammelt, eller i alle fall en del år. 2011. Men det ser ut som det funker. Så jeg tenkte, ok, det er ikke noe vits i å bare ha det i bokhylla og ikke prøve det, liksom. Så jeg har lyst til å prøve det, enten stream det, eller lage, vet ikke, en video, eller en liten serie fra det. Vi får se. Så har vi... Jeg har lastet ned 4 spill, som jeg vet ikke om jeg blir å fullføre, eller om jeg bare blir å prøve litt, men jeg har lyst til å prøve dem. Og det er Dude Stop, også The Hunter, Call of the Wild. Jeg må sjekke. Hob, som jeg prøvde i førfjor. Også er det World of Goo. De har jeg lyst til å prøve litt. Og så har jeg lyst til å sjekke ut The Witcher-spillene. Og jeg begynner med det gamleste, og ser om jeg liker det. Liker jeg det, så blir jeg kanskje å fullføre det. Vi får se. Og så har vi et spill som jeg har lovt en kompis av meg at jeg skal prøve, og at jeg skal streame det, og at jeg må si ifra til han når jeg skal streame det. Fordi at han... elsket å se på Fallout-serien min, fordi at jeg var så veldig dårlig til å sikte. Så det han vil jeg skal spille er Fallout New Vegas, rett og slett. Og det har jeg veldig lyst til. Så det blir streamet en eller annen gang. Vi får se. Jeg må liksom lage meg en plan over hva jeg skal gjøre når, rett og slett. Men det har jeg også planlagt. Og til slutt så blir det Minecraft. Mer eller mindre, vi er sikkert å spille litt på lagunen innimellom. Jeg har en plan om å liksom fullføre Hildurania-serien ved at jeg bygger den der byen og liksom ser meg ferdig der, så jeg kan begynne på noe nytt i Minecraft. Og det er vel egentlig plan for i år, vi får se. Jeg må liksom enda ta det litt med ro med databruk og sånn her, så jeg prøver å ikke... begynne for mye samtidig, og bruke for mye tid på dataen hver dag. Men jeg kan i alle fall spille litt. Så til slutt så vil jeg bare si at vi har
flere folk som med på Vlogmars, og de linket under denne videoen, så dere finner dem ganske lett. Og de skal også lage videoer. Jeg tror i alle fall en av dem har planlagt en video i dag, eller i går tror jeg. Det er onsdag i dag, tror jeg. Onsdag, ja. Gode navn. Så sjekk dem gjerne ut, og følg med videre på kanalen her. Jeg blir å prøve å legge ut 5 vloggmarsjer denne måneden på denne kanalen. Også på forfatterkanalen min, så blir jeg også å prøve å legge ut 5 denne måneden. Be for meg, vær så snill. Så til slutt må jeg bare si takk for at du så på, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!